Da ser det ut som alle sammen ferdig med spørsmålene, og alle sammen har fått godkjent. Det neste som skal skje nå, er at vi skal ta fram avsnittsskjemaet på Fronter. I den midterste ruta der skal dere skrive noe tema på oppgaven, og så skal dere fylle inn temasetninger i rutene rundt. Og da er det noe først og fremst temasetninger utifra det dere kan se før. Tenk på spørsmålene hele tiden nå mens dere skriver temasetninger. I arbeid med skrivingen så kan elevene bruke et såkalt avsnittsskjema som kan være et nyttig redskap. Og et avsnittsskjema det er et ark der de skriver inn titel på oppgaven i midten, og så setter de ut bokser, og så har de temasetning i hver boks, og så bygger de ut temasetningene med kommentarsetninger. Dermed får de en oversikt over avsnittene i teksten, og dette fungerer da som en skriveramme eller en disposisjon for teksten. Da ser jeg at alle har fått fylt ut skjemaet foreløpig. Nå vil dere nok se etter hvert en del i hvert fall at det mangler opplysninger. Du finner ikke alt i læreboka. I Fronter, på lenker, så ligger det en mappe som heter Bærekraftig utvikling. Dit har jeg lagt noen av de lenkene som vi har brukt tidligere. Dem kan dere bruke, men kan også søke, for eksempel på Google, og etter nye ting.